Så har vi så langt sett på ulike figurer, og hvordan de utvikler seg etter et bestemt mønster. Så Sett på figurtall, som er antallet brikker, eller antallet biter i en figur. Og hvordan det kan utvikle seg etter et bestemt mønster. Og så sett på hvordan man skriver figurtall. Altså figurtall nummer én, figurtal nummer to, osv. Det kan skrives med sånne symbol. Med bokstaver og små tall her. Nå skal jeg bare sette det inn i en tabell for å få litt mer oversikt på det. Det er ganske fort gjort. Figurnummer kan du skrive her borte. Det er nå én, to, tre, fire osv. Nå har jeg bare fire figurer her. Symbol det er disse her. Figurtall nummer én Figurtall nummer to Og tre og fire. Og Så er det sjølve figurtallet. Det har vi funnet. ut 4, 7, 10 og 13. og disse figurene her. Det kan du sette opp i en tabell. Da er det ofte mye lettere å få oversikt over det. Og så er det ofte lettere å se sammenhengen og det faste mønsteret i talla. Hvordan det utvikler seg. For det trenger du. Og, plutselig, og det skal vi se her videre. Plutselig så trenger du å finne ut hva med figur 10? Hva er figurtallet der? Hva med figur 20? Eller for den del figur 100. Figurtall nummer 100. Sånn. Hva er figurtall nummer 100? Det er fullt mulig å finne ut, og det skal vi jobbe litt med videre.